Hallo! God formiddag! Jeg ute i kulla. Jeg har klødd på meg, men ja, kjente jeg måtte ta noen sånne squats her for å liksom holde varmen mens jeg ventet på at klokka skulle bli 11. Men her er jeg. For deg som driver og maser om denne lyden, i dag har jeg ikke mikrofon. Men jeg skal prøve å bruke stemmen min som best jeg kan, så da får du bare skru opp lyden hvis det er nødvendig. Rett og slett. Jeg befinner meg i hjemtraktene. Jeg skulle egentlig ha vært på storstua nå et par dager, men det som er jo det at ting er litt endret der på grunn av ditt og datt. Så selvfølgelig på grunn av dødsfallet til Geir Corneliussen, som vi sørger dypt for, samtidig som vi feirer livet hans. En mann som virkelig etterlater store ringvirkninger i mange menneskers liv, og det å miste Geir, ja, men han har det veldig bra nå. Han er hos Jesus, og så er det vi som er igjen da, som må prøve å få stablet livet på, og det, Gud har ikke sagt at vi ikke skal miste folk, så vi hedrer hans minne, og vi har også mistet en kjær venn, Rune Bergheim. Veldig nær venn av oss, og ja, men han også, han døde mens han var i drift, mens han var i farta, mens han gjorde det som han elsket å gjøre, mens han faktisk, i det at han holdt ikke noe tilbake da, av noe som er slag, han hadde sagt sitt ja til Gud og gikk med Gud hele veien. Så nå tenker jeg de feirer i himmelen, jeg regner med de er feiret. Rett og slett, så det er den biten. Men vi som er igjen, vi kan jo ikke sette oss ned og tenke at ja, det var det. Men som sagt, altså, jeg skulle vært på storstua, men akkurat nå er det en pause inntil begravelsen til Geir er over, og så heier vi og backer på absolutt alt som Gud gjør over hele landet, over hele verden, og holder fokus og blikket festet på Jesus, rett og slett. Det står på veggen til storstua, så står det at hvis ikke Herren bygger huset, så arbeider bygningsmennene forgjeves. Og da er det at jeg fikk en herlig påminnelse om det, hvor vedkommende sa det at, vet du hva, det er Herrens navn som er nevnt der, ikke navnet på noen av oss. Det er ikke mennesker som bygger, det er Gud som bygger. Yes! Jeg tenkte på, jeg har lyst til å dele noen ting. Og så tenkte jeg på det når jeg liksom skulle dele disse tingene, så tenkte jeg at jeg bruker et uttrykk, og sikkert veldig mange av dere og andre også, det sier at de lærde strides om diverse ting. De lærde strides, og det er jo en definisjon som vi på en måte liksom har godtatt da. Ja, de lærde strides, men vi tror at kanskje, og som at det dersom at det, og sånn at det slik, og kanskje på en måte er det ganske mye visdom i det uttrykket, de lærde strides, fordi at de lærde, de har mye kunnskap, og det er veldig bra, men kunnskap, det slår ikke kjennskap, det er jo en ting. Men vi trenger å ha kunnskap om ting, vi trenger å ha innsikt, og vi trenger faktisk også det å være i stand til å stille spørsmål, og til å granske, og til å være nysgjerrige, og jeg tror det er veldig viktig. Det finnes i forhold til på en måte litt sånn, det er noe som er veldig interessant i hvordan på en måte jødisk tradisjon har vært, og sikkert også er, men rett før Jesus på en måte kom på banen i forhold til sin lære og i forhold til sånne ting, så hadde du to læremestre som var på en måte litt sånn president og vicepresident for å bruke norske ord, eller sånn, i forhold til dette her med lære. Og den ene heter Hillel, og den andre heter Shammai. Og disse samarbeidet var veldig sterkt, og de på en måte sto, de hadde da lære. Og de tolka lære og religion og bibelskap, men sånn, da snakker vi om de lærde strides. Og det som var veldig spennende med det å lese og studere og høre på undervisning i forhold til Shammai og Hillel og deres måte å
være på. De er liksom regnet som de store lærerne i Jesus samtid, og Jesus han siterer faktisk en ganske, henviser faktisk litt til det de lærte da. Men i hvert fall, disse to, de jobbet jo sammen. Men det som var veldig spennende var denne dynamikken som de brukte, fordi at de var veldig forskjellige personer. De var veldig, veldig forskjellige i sin måte å tolke skriften, altså Toraen og loven. Og disse forskjellighetene gjorde at det var en sunn tilstand av at noen våget å stille spørsmål. At de var, når de da var på en måte i såkalt debatt, så var det ikke fordi de hatet hverandre, det var ikke skjellsord som ble slått hit og dit, men det var sånn at de nærmet seg skriften på en sånn måte fra to forskjellige vinkler, også fra to forskjellige bakgrunner faktisk, altså sånn både etnisk og i forhold til forskjellige, hvor de var lært opp da. Og disse, det var en genistrek å sette to motsetninger opp imot hverandre, fordi at da kom det fram sunne tanker som stilte spørsmål om, ja, men skal vi virkelig tolke loven så strengt? Eller, ja, det må vi. Og det var så sunt, liksom, de lærde strides, det var en positiv greie da. Per dags dato så har vi de lærde strides på Facebook. De som er selvutnevnte, veldig smartinger i det hele tatt. Og de strides ikke i rett ånd. Og det tror jeg er, og hvis vi skal på en måte drive og styre med sånn lærespørsmål og slå hverandre i hodet, nei, det må være at vi snakker om disse tingene for å finne gullet, for å finne Guds hjerte midt oppi alt sammen. Det er jo det som er spennende, de lærde strides. Artig uttrykk, du kan ta det positivt, eller du kan ta det negativt, men veldig, veldig spennende. Og det var sånn for eksempel i settingen når de kommer, når de skriftlærde da, og kommer til Jesus og spør om dette spørsmålet om skilsmisse og gjengifte og alt med sånne forskjellige ting å ta, så er det faktisk, altså bakgrunnen her er at de sier egentlig at Shammai og Hillel sier det, men hva sier du? De ville vite Jesu tanke på det her i forhold til det som var lærespørsmålet. Liksom, Shammai sier det, og sånn og sånn og sånn, og Hillel sier det, og sånn og sånn og sånn, men hva sier du, Jesus? Hvordan tolker du dette som står i Toraen? Så, veldig godt at de tok det med til Jesus. De ville ikke ha det svaret, de likte ikke svaret de fikk da. Det var en annen sak, men det er fordi jeg er aldri fornøyd, uansett hva slags svar de får. Uansett hva du svarer, så kan det fort bli feil allikevel. Og ja, de lærde strides. Og kunnskap er ikke alltid en god ting. Kjennskap er viktigere, fordi at hvis du kjenner han som har svaret, da er det mye enklere å heller spørre han, ok, hva er rett svar her? Hva ville Jesus gjort? Det var et sånt armbånd folk gikk med for lang, lang tid tilbake, og noen har begynt å ta det opp igjen. Hva ville Jesus gjort? Hva ville Jesus sagt? Hva ville han tenkt i hver enkelt situasjon? Så, yes! Det kommer liksom bare boblende ut av meg en hel her med ting jeg ikke hadde planlagt å si, men det er noe annet. Jobbs bok. Det er en bok i Gamle Testamentet, for deg som ikke er så belest i Bibel og så videre. Og Jobbs bok, den ligger liksom midt inni her, sånn, den ligger rett før Salmenes bok, faktisk. Og Jobbs bok er en sånn der som de lærde strides om. Jeg har hørt veldig mye utlegninger om den. Jeg har hørt mye forskjellig, og folk er liksom, ja, nei, jeg er en jobb, og det er liksom... Og noen bruker det kanskje for å liksom å si at Gud... gir oss lidelser og sykdom for at vi skal lære noe ut av det, og det er veldig mye rar undervisning der ute, og jeg er ikke ekspert på Jobbs bok, det er jeg absolutt ikke, men jeg kjente meg veldig ledet i dag til å ta tak i Jobbs bok, men jeg har liksom ikke rekket å ta tak i hele da, men jeg kaster denne ut til deg som virkelig er interessert, som et, som et kjøttbein du kan gnage på når jeg er ferdig med streamen. Kan det være at Jobbs bok er
profetisk på den tida, for den tida vi nå lever i. At Jobb er den som er villig til å stå selv om alt og alle er imot ham. Som er villig til å stå på Guds ord, som er villig til å ikke forbanne Gud midt i all sin elendighet. Kan det være at Jobbs bok, om det leses profetisk i forhold til den tida vi nå lever i, at det faktisk er at hvordan den onde har søkt å tillatelse til å prøve Guds folk på det hardeste, men ikke ta livet av dem. Kan det være at Jobbs bok handler om at uansett hva som tas ifra, så, og det vil være det andre, la oss bruke det uttrykket, vennene, du har så mye velmenende mennesker som stadig sier at ja, men du vet at Gud er jo ikke sånn, og han er ikke sånn, og du må ikke være så fanatisk, og du må ikke på en måte, nå må du fire litt på kravene, nå må du gå litt på noen kompromisser her, fordi at det er ikke sikkert at, og det kan jo hende at Gud egentlig bare liksom, og så er de på en måte litt sånn og det var liksom, altså, den onde han forsøkte og fikk tillatelse til å se det, at det er Jobbs hjerte rett når han mister alle fordelene, når han mister alle mister alle sine fine greier, altså mister familie, mister alt, vil han allikevel ha et rent hjerte innenfor Gud, vil han allikevel være et menneske, eller et denne ene da, som står allikevel. Det er liksom bare en tanke. For deg som virkelig liker å studere, så anbefaler jeg deg å spørre Gud om kan det være at Jobbs bok er profetisk for den tida vi nå lever i, og at Jobb egentlig er et bilde på denne resten som står igjen og holder fast, selv om alt raser, selv om alle sier at vi må bakke ned, alle sier hold deg hjemme, vær forsiktig, ikke rist i båten, ikke gjør noe gærent nå, du må føye deg, du må bøye deg, du er ikke noe bedre enn oss andre, du var veldig så fanatisk du er. Det er sånn her, i helgen så har jeg vært på Sortland, og mens, egentlig før det også, så har jeg liksom blitt så minnet på en mann som het Smith Wigglesworth. Han er jo død nå, men det finnes en del bøker av han, og mens han levde så var han hatet av de fleste. Han var jo selvfølgelig godkjent også, selvfølgelig, når de kunne få noe ut av han. Når han ba for dem, og de gudsnærvær han hadde, men folk var sjalu, men han var en mann som, jeg anbefaler deg å finne ut hvem han var, og hva han forkynte, og hvordan han forkynte. Men det fortelles en historie, det står i bøkene hans også, men det står det at det var en person som, en gudsmann, en herlig venn, og hadde gått i sinne, og var ikke noe, han skulle besøke Smith Wigglesworth. Så han kommer på trappa, og jeg vet ikke om han banker på, eller hva han gjør for noe, i hvert fall han skal jo besøke sin gode venn, og han står der med en avis, et tidsskrift under armen, og er veldig klar for å hilse på gudsmannen Smith Wigglesworth. Og hvorpå Smith, han åpner døra, og han gir klar beskjed om at du er veldig velkommen i mitt hjem, men den der, og så peker han på avisen, den er ikke velkommen hos meg. Og tenk å være så tøff og si at, vet du hva, jeg vil ikke ha med meg, jeg vil ikke at du tar med deg nyheter og ting. Altså ja da, vi skal følge med. Men han var så opptatt av at han ville leve, han brukte Bibelen som sin nyhetsavis, og han lyttet til den hellige ånd for den informasjonen han trengte. Og var faktisk villig til å si til og med til sin beste venn at, vet du hva, du får lov å komme inn,
vi kan få lov å snakke, vi skal snakke om Jesus, vi skal snakke om det som er interessant, men alt dette mediegreiene, det vil jeg ikke ha inn i mitt hjem. Gud ser etter den ene, en rettferdig. Og jeg tror det er et bilde også på den endetidsmenigheten og det som står igjen. Jobb, de mener jo det at Jobb er en fiktiv person. Og igjen, de lærde strides. Noen påstår at det var Moses som hadde skrevet Jobbs bok. Jeg er litt usikker på det. Rett og slett i forhold til dette her med at det fantes hest, altså det fantes visse ting som nevnes da, som kanskje ikke eksisterte på Moses sin tid. Noen av de som såkalt har greier på, de mener at det er at dette var skrivet på den tida hvor kong Salomo styrte. Og hvem som har skrivet, altså hvem som er forfatter av boka, det er vi veldig usikre på, sies det. Og jeg er ikke blant de lærde, men det jeg finner er i hvert fall veldig sånn, ja, svevende informasjon. Jeg skal ikke se bort fra at Jobb var en reell person, men det er ganske litt sånn, ja, det er litt greier her. Men ikke heng deg opp i om han var en ekte person eller en fiktiv person. Heng deg opp i budskapet, det livet, fordi at han, altså han har det bra. Han har alt han trenger. Han har det godt. Gud har velsignet ham. Han har det fint. Han er litt bekymret for ungene sine, da. Så hver eneste gang disse ungene har vært og festet og styret, så passer han på liksom å få offre litt for dem og velsignet for dem, sånn at de skal ha sin sak i orden med Gud. Og så skjer det noe bak kulissene som Jobb ikke er klar over. Det skjer oppi, på en måte, i det himmelske, da, så er det en slags rettssal, en slags tronsal, en slags... Altså, Bibelen har veldig mye sånn der rettssalsspråk. Men i hvert fall, der kommer jo da... Der er jo engler og sånn, og så er det jo Gud selvfølgelig, og så er det jo da... Så kommer den onde, han kommer da som anklageren. Han kommer da og sier at, ja, men vet du hva, jeg har holdt øye med han Jobb. Han har jeg holdt øye med. Og han er ikke så bra som du tror. Jeg har en del ting jeg ønsker å på en måte, jeg er sikker på det at han er ikke så bra, han har, liksom, hvis du tar fra han alt, så kommer han ikke til å prise deg lenger, da kommer han ikke til å ville ha noe med deg å gjøre. Og han ber om tillatelse til å få lov å prøve Jobb. Og du vet at djevelen kan ikke gjøre noen ting uten Guds tillatelse. Men Gud vet hva han har puttet inn i Jobb, han vet hva han har puttet inn i, på bruk av det ordet, menigheten. De som er villige til å stå der. Så det han sier er at det er greit, men du får ikke lov å ta livet hans. Og det er jo sånn at... Uff, jeg blir slipset av her ute, og ikke har noe papir heller. Ja, ja. Det ender jo med at Jobb, han mister jo familie, han mister alle verdisakene sine, alt mulig rart, og til slutt så mister han helsa. Og så har han da noen gode venner. Noen gode venner som sitter der og sier, vet du hva, du må ha gjort noe gærent. Det må være noe gærent med deg. For hvis ikke det er noe gærent med Gud, så er det du, vet du. Det er deg. Det er alltid deg, vet du. Det er liksom, og så sier de, ja. Men, og så som det er da, så må du jo skjønne det at... Og så er det alle disse fine innpakninger av menneskelig logikk, av menneskelig tankegang, som hele tiden er inne og rokker med velmenende ord. Og det er... Jeg vet ikke hvor mange velmenende mennesker vi har rundt oss. Og på slutten her, så kommer jo Elihu, en av de yngre, han kommer jo inn og setter ting i stand. Jeg anbefaler at du virkelig leser den boka. Det er virkelig en veldig spesiell historie, hvis du på en måte ser på den og snurrer film samtidig, da, ser alt som skjer. Og til og med kona hans, kona til Jobb. Hun er til og med der at det liksom, ja, du kommer helt sikkert til å si, nå er det på tide at du forbanner din Gud, til og med det nærmeste. Men Jobb nekter. Til slutt da, så kommer han til sånn, er det punkt hvor han liksom begynner å stille spørsmål, og sier liksom, ja, altså han forbanner ikke Gud, men han stiller spørsmål. Ja, men Gud, hvor er du? Hva er det egentlig som foregår? Er dette, skal det være sånn? Er det sånn? Så han stiller spørsmålet til Gud i det minste da, i stedet for å slenge det ut i media. Og så svarer Gud så enormt i slutten på at Gud har stålkontroll.
Og når han Gud, når Gud svarer på den måten, så bøyer altså, holdt jeg på å si, jobb, eller hvis jeg bruker det bildet jeg nå liksom driver og prøver å insinuere her, menigheten, de bare bøyer seg ned i full gudsfrykt når Gud kommer med sin massive røst og sier at jeg er fortsatt Gud, jeg er fortsatt på tronen, jeg er fortsatt den som er skaperen, jeg er fortsatt den som alltid har gjort det, jeg er fortsatt den som har kontroll, jeg har alt under mine planer, under mine, altså han, altså jeg bruker jo mine ord, ikke sant, men jeg har ikke lyst til å lese Bibelen, for jeg synes du skal lese den selv. Og Gud bare setter skapet der hvor det hører hjemme, og jeg tror kanskje det at vi trenger det nå. Vi trenger et møte med den levende Gud midt i alt kaos. Vi trenger faktisk å møte han, og at han tåler at vi stiller spørsmål, han tåler at vi lurer på liksom, hallo, hva skjer her? Han tåler det, men da må også vi tåle at han buldrer litt og setter skapet der hvor det hører hjemme. Og når han virkelig kommer inn på banen på den måten der, så bør vi ydmyke oss og legge oss flate. Fullstendig å få tilbake gudsfrykten og helligheten i livet vårt. Vite det at, vet du hva, at de kan ta alt, men de kan ikke ta hjertet vårt, de kan ikke ta ånda vår, de kan ikke ta trua vår, de kan ikke ta det. Og kanskje jeg sier store ord, jeg vet ikke, altså, i går jeg tenkte helligheten, vi har mistet den, og vi har mistet han, og vi har mistet hun, og vi har mistet det, og så er det det, og hvor er det, hva, ikke sant? Og jeg kjente på liksom den her, altså, men det står om 1000 faller ved din side. Til deg skal det ikke nå, står det. Betyr det vårt, oss som enkeltpersoner? Eller betyr det faktisk denne Guds menighet, denne kjernen, denne som vi kaller på vårt språk bruden, denne, dette her med at vi holder sammen, at vi står sammen, at vi er som en, ett i Kristus, at vi er Kristi legeme, Kristi kropp, at det skal ikke rokkes. Om 1000 faller ved vår side, den som er villig til å si det at du får lov å komme inn, men ikke det der, som faktisk er villig til å stenge ute alle disse her, dette mediastyret og alt dette skremselsgreiene, og hele tiden, altså ja, jeg skjønner, altså, men vet du hva, at det, kanskje jeg tråkker i salaten her nå, men det pleier faktisk altså å dø over 1000 mennesker i Norge bare av influensa. Det er ikke den type tall lenger nå. Og det er, sånn, det er ikke sånn at vi skal leve evig her på jorda. Det er ikke sånn at vi får lov å beholde alle. Alle mennesker er til låns, de tilhører Herren. Og det betyr ikke at han henter dem hjem, men alle har sin tilmålte tid, og vi vet ikke morgendagen. Vi vet ikke, altså jeg kan snuble over et trerot her når jeg er ferdig med streamen, ikke sant? Og så er mine dager talte, og så er jeg hjemme hos Jesus. Vi vet ikke, la oss arbeide mens det er dag. La oss holde oss til hva Bibelen sier. Og bare for å si navnet Jobb da, det er jo, det betyr egentlig gjenstand for fiendskap, betyr det. Og det er ikke det menigheten er da. Vi er gjenstand for fiendskap. Vi blir hamret fra alle kanter, og så skal vi liksom ta på oss en sånn der martyrisk glorie eller et eller annet. Nei, vi må bøye oss i støv og erkjenne at Gud er Gud. Sånn er det. Og selv om ikke vi skjønner alt, så likevel så vet vi at vi må stole på at vi kan legge oss opp i handa hans, og så kan vi bare si, ok Gud, jeg stoler på deg, selv om jeg ikke skjønner noen ting. Jeg synes det er bare så... Jeg kjenner at jeg må liksom spisse meg selv på dette her igjen og igjen og igjen. At vet du hva? Jesus er fortsatt Herre. Jesus sitter fortsatt på tronen. Jesus har seiret. Jesus tok alle ting på korset. Og døden er faktisk beseiret. Så det betyr at uansett om jeg lever eller dør, så hører jeg Herren til. Og når du hører til Jesus Kristus, og du har tatt imot han som Herre i livet ditt, han har flyttet inn, og du har en ny skapning i Kristus Jesus, du har invitert han inn, så betyr det at død kan ikke hindre deg, det kan ikke. Du bare lever videre hos ham. Og det er et mye bedre sted å være, men det betyr ikke at jeg skal liksom si at jeg kom deg til himmelen. Nei, vi har mye å gjøre her, men les Jobbs bok. Som en profetisk bok om endetidsmenigheten. Jeg har tenkt å grave godt nedi her. Jeg skal bruke god tid, for jeg kjenner meg veldig ledet til å gjøre akkurat det. Men jeg anbefaler deg også å gjøre det, sånn at du kan eventuelt protestere hvis du mener at jeg er helt på jordet. La oss være mennesker som er
som rett og slett ikke er sånn at de lærde strides i hat og harnisk og bitterhet og feil hjerte, men fordi vi lengter etter virkelig å skjønne sannheten, og vi kommer sammen over en åpen bibel og virkelig graver djupt etter hva er det Gud egentlig har på hjertet, også for denne tida som er nå. Yes, nå, jeg kjente det at det liksom, når jeg preka nå, så var det liksom, ja, jeg ble litt varm, jeg er litt kald på fingrene da, så jeg har gjort sånn. Men, du vet at vi har en Gud som kommer på banen, han kommer aldri for sent. Han har sine veier, han har sin måte å gjøre det på, kommer aldri for sent. Og han kommer til å briljere, og han kommer til å overta. Og det som skjer med Jobb er jo det, og det er jo det at han får jo tilbake alt han har mistet. Han gjør jo det. Han blir totalt restituert på alle områder. Han får flere barn og så videre. Så. Altså, Guds veier, det er fordi han var trofast. Så ja, han mistet, men han fikk. Og les Jobbs bok. Les det. Og ikke drive og sett deg selv inn der som en sånn der offer og stakkars meg og stakkars meg. Les det med tanke på endetidsmenigheten, med tanke på bruden, med tanke på hvem vi virkelig er. Og så kaller Gud på deg til å være iblant de som uansett hva vennene sier, uansett hva menighetskonstellasjoner og diverse ting å ta, uansett hva media sier, uansett at du er den som sier at nei, jeg nekter å forbanne min Gud, jeg nekter å snurre ryggen til min Gud, jeg nekter, jeg går enda tettere på, jeg går enda lengre, jeg går enda videre, om så du må kvitte deg med noen venner, om du må kvitte deg med noen folk som faktisk stjæler trua di og stjæler livskrafta di, ja, da må du kanskje gjøre det altså, for å overleve i denne tida som er nå. Yes, det var kanskje litt sånn, kanskje noen synes det var litt dynamitt, kanskje noen synes det var litt krutt, kanskje noen synes at jeg er veldig fanatisk. Ok, jeg vil heller være fanatisk enn å være dev, altså åndelig død da. Jeg vil heller det. Jeg vil, så som jeg sa i forrige stream, så sa jeg at våg å drømme allikevel, jeg drømmer. Våg å kaste deg ut i det allikevel, jeg gjør det. Gjør det sammen med meg. La oss gå sammen inn og videre nå. Og også som jeg sa innledningsvis med Geir Corneliusen som vi har, som nå er hos Jesus, med Runar Bergheim og sikkert mange andre som du kunne nevnt, så er det sånn at, vet du hva, la oss hedre dem med ikke å rygge unna en millimeter, men heller å bare gå full fart fremover og ha tro på vår Gud. For uansett så vil Gud alltid se til at det blir seier. Og det er seier. Geir og Rune er hjemme hos Jesus. Og det er, tenk, nå ser de det de har trodd hele veien. De er ikke døde, de lever hos ham, og vi skal komme etter, og det skal bli et salig møte der i skyen, skal jeg bare si. Og hvis du ikke tror på Jesus, hvis du ikke har tatt valgene dine, og du vet jo ikke om du snubler i et trerot i morgen, det er på tide å ta noen veldig livsviktige valg om hva du skal gjøre i evigheten. Skal du... Skal du opp eller ned? Jeg skal ikke drive og pushe deg så hardt på det, men allikevel så er det sånn, vet du hva, hvis du kjenner Gud kaller på hjertet ditt til å signe opp i hans himmelske her og være en av de som virkelig står i tro, så er det på tide altså. Yes, da skal jeg gi meg. Jeg kjenner jeg begynner å bli litt kaldt på knea, så er det på tide å ruske seg og gåre. Det er ikke så kaldt her, det er ikke noe snø her, men det er is på vannet, og vi venter snø til helgen. Vi ses neste onsdag, helt hvor jeg er, det husker jeg ikke, men hvis du har lyst, så preker jeg i Misjonskirka i Skotsdal på søndag, formiddag, og så er det jo litt andre ting som skjer, du får bare følge med, og så har jeg hjemmeside, der har jeg også lagt opp litt forskjellige greier, men særlig på undervisning, og for deg som er veldig spesielt interessert, jeg må bare ta den ene, er det at det ligger en lydfil, på min hjemmeside, midt iblant alt det andre, så ligger det en lydfil. Jeg anbefaler deg å høre på den. Den er veldig spesiell. Ok, men da ses vi, og så skal jeg rote meg ut i min hverdag, og så får du ha en velsignet dag. Og
Så får du tygge litt på det jeg har sagt. Hvis ikke det traff deg i det hele tatt, så ja, da bør du sjekke pulsen din. Ok, ha det bra! Ha det!